King of Kings. Det blir som du tror. Hva tror du på? Hvem lærte deg det du tror på? Skolen fortalte deg, foreldrene fortalte deg. Alt fake news. Yes. Og her kommer svaret. Guds rike inni deg og for dine øyne. Det inni deg, du har intuisjonen din som Gud online til bare deg. Det inni deg, du har tankene dine, følelsene dine. Du styrer innenfra. Og barnet kommer innenfra i mor. Og alt foregår inni deg og for dine øyne. Det et 100% speil. Indre og det ytre. Himmelriket, det imellom oss. Alt som løst i pluss løst. Alt som løst i minus ikke løst. Det kommer opp igjen hele tiden i bevisstheten for å bli løst. Så det gjelder familiært, det gjelder personlig, det gjelder som generasjon, så har vi alle ting vi skal løse på nytt. Når du ser konfliktene i verden i dag, så ser du en konfliktstruktur som handler ikke om at vi skal bygge et nytt kjøpesenter til. Det handler om at det presser med profetstriden. Det den som skal løses, det den som skal analyseres og forstås. Politikerne flyr og gjemmer seg som uansvarlige politikere som har invitert til dans og stikker av når det gjelder. Alle kan se hvor i det ytre det konfliktens kjerne Når det gjelder religion, ja, så konfliktens kjerne der den alltid har vært, og det i Midtøsten, og det i også USA, og det i de landene som Norge involvert i krigsaktiviteter i, uten at Norges statsminister forteller at han sitter med løsningen i lomma si, uten å gjøre noen verdens ting annet enn å fortsette diskriminering, trakassering av det jeg står for og har stått klart og tydelig for siden 1994. Ekspedisjon Pol Roger fra 1994 til 2018. Og jeg skal fortsette å fortelle deg at perleporten, den sitter mellom beina på mødrene våre. Det ut fra perleporten vi alle starter vårt liv, perlen og porten. Og så starter vi å leve vårt liv, vår reise, vår unike reise. Så utgangspunktet, lær deg disse tre tingene. Guds rike inni deg og for dine øyne. Himmelriket mellom oss. Perleporten sitter mellom beina på din mor og våre mødre. Og så skal jeg fortelle deg mer om reinkarnasjon, som hovedprinsippet, som vi kunne skape vinn-vinn for absolutt alle mennesker på kloden på 1, 2, 3. Følg med!